spilt det av Becky, så han klarer å komme seg unna med Arkon også. Ja, det skal det absolutt se ut som. Det er kun da Axe igjen, og Becky får mann etter mann etter mann der. Bra i det flash blir tatt ut, kommer seg igjen, får ikke med seg, blir skummelt det der for Kingpins, men Ants klarer å bygge på frags av sine. We need it and fight for now.